vi har hatt fagdag før i dag for rundt 70 fagpersoner, helsepersonell og andre fra idrettsapparatet. Det var skikkelig bra. Engasjert forsamling og en veldig bra dag. Og flere folk som er interessert i å lære mer og høre. Så er det hyggelig at dere også kan komme på og få med noe av det som vi jeg kommer til å ha en del av den samme presentasjonen som jeg hadde på fagdager. Og så prøver jeg å tilpasse litt etter hva man ønsker, så skal jeg prøve å avslutte litt tidligere. Så jeg holder på i 30-40 minutter, og så kan vi ta en runde til slutt hvis det er spørsmål og andre ting. Så tar vi det derfra. Men jeg synes jo også det er ålreit, ikke bare for fagfolk, for jeg vet det er mange som etterlyser også blant pandopasienter og pårørende, men litt sånn en litt forsøk på å gi en oversikt over både situasjonen hemmesyke og pårørende står i dag, og mine forsøk på analyser av hvorfor vi er der vi er. Det er også alt som sikkert mange her har både selv opplevd og erfaring med. En sykdom som er omgitt av mye snakk, og også en del myter, og ting har gjerne en historie som i hvert fall kan forklare noe av det. Og så ser man ganske utvikling på feltet i dag, som jeg også kommer til å være innom. Og som jeg tror også kan være over der for å vite, selv om man ikke er helsepersonell, men som er litt om rett og slett hvor det står på forskningsfront og diskusjon om henne. Ja, vet du det? Men jeg skrur på den da, og funker. Så hvem er jeg? Det er jo langt fra sikkert alle del hvem jeg er. Jeg er journalist til vanlig. Jeg er også pårørende. Jeg har en ME-syk mor som har vært syk i mange år, og som i en periode var det blant de aller dårligste pasientene i landet. Det vil si hvert rom som der omtrent ikke er i kontakt med omverdenen. Veldig, veldig problem. Og det var på en måte bakgrunnen for at jeg selv begynte å gå inn i feltet. For tilbake i 2009, omtrent. Og da kom jeg altså i kontakt med mange andre familier, og også for så vidt etter hvert leger, forskere, folk som var engasjert på feltet, og tenkte som journalist som jeg da var, at ok, her er det verden jeg ikke visste så mye om, og det er masse historier her som bør fortelles, og her er det en større historie som bør fortelles, og det var det som jeg ikke var spurt til for at jeg begynte å jobbe med denne dokumentarboka som kom ut i 2011, som jeg tror ikke helt da. Det begynner å bli noen år siden. Siden den gang så har jeg også gitt ut et par andre bøker. En samarbeid med en lege og forsker som heter Anita Koss, som er mer om hennes historie som forsker og bipolarvitenskap om immunforsvar og autoimmune sykdommer. Og så i tidligere år så var jeg med å skrive denne boka som heter Våre liv, våre stemmer, som er på en måte tilbake på ME-feltet, som er intervjuer med en rekke pasienter, noen pårørende og noen fagfolk, om rett og slett hvordan det er å leve med sykdommen, både som pasient og pårørende, og også hvordan en del fagfolk og legere og forskere ser på det. Så den kom tidligere i år, så det er på en måte bakgrunnen min. For å kunne si noe om dette, jeg har ikke vært fullt feltet relativt tett i 10-15 år, så ubeskjedt nok til å si at jeg har noen forutsetninger for å snakke om det. Så pleier jeg å begynne alle foredrag jeg har egentlig om ME med denne grafen her. Det er fra en forskningsartikkel, og er rett og slett er en graf du får ut etter at pasientene har blitt gått gjennom en sånn funksjonsmålingskartlegging, altså hvordan fungerer de i hverdagen, med noe som heter SF36, etter at det er noe som blir brukt på tvers av masse sykdommer, for å måle funksjonsnivå på pasienter, og også på for så vidt friske.
Og den blå stipla, den blå linja jeg ser på toppen, det er hvordan friske personer skårer i en sånn funksjonsmåling. Så har man sett på noen andre pasientgrupper, og så har man sett på hele pasienter. Og dette er gjort en rekke ganger. Dette er feiermokkestudier, men man kan finne flere studier, for dette er gjort både når det gjelder funksjon, hvordan de fungerer, og livskvalitet. Og funnene er gjennomgående ganske like. ME-pasienter, som vi ser her, ligger ofte desidert på bånn. Både når det kommer til hvordan de fungerer, og livskvalitet de har. Enkelt sagt så er de, blant sammenlignet med gjennomsnittet i mange andre sykdomsgrupper, så er de blant de sykeste av de syke når det kommer til funksjon og livskvalitet. Så er det selvsagt variasjoner, men gjennomgående så ser man at disse så skårer de veldig dårlig på denne type undersøkelser. Og så de er skikkelig dårlig, fungerer skikkelig dårlig, men allikevel, som en amerikansk ME-pasient som lagde en etterhvert kritikerost og dokumentarfilm som har vunnet mange priser også, sier det. Hvordan kan en sykdom som er så vanlig, som er tross alt, og så ødeleggende, pasienter som blir så dårlig, hvordan kan man bli glemt av den medisinske verden? I hvert fall nesten glemt. Jeg skal ta dere litt gjennom nå hvorfor jeg mener og tror at det er blitt sånn, og litt hva det fører til, rett og slett, som gjør at man står i den situasjonen i dag med fortsatt veldig mye kunnskapsmangel og egentlig litt bevissthet rundt denne sykdommen. For det er fortsatt sånn at vi ser disse overskriftene den dag i dag alt for ofte i mediene og andre steder og ME-syke som sliter i møte med systemet. Det blir trodd, det blir tatt alvor, og man får ikke oppfølging i det hele tatt. Og der burde man jo ikke vært. En truls på 12 år, sa jeg i en dokumentar, så er det hele tiden den. Det han sier her, er jo egentlig at han hele tiden på en måte forklarer seg, og forsvarer seg. Og at det handler selvsagt ikke om at han som barn og ungdom ikke har lyst til å gjøre ting. Det handler om at man ikke kan. Jeg er syk. Men det er ikke alltid riktig lett å få den forståelsen fra noen som ikke kan så mye om sykdom. Så skal jeg gjøre min overforenklede lille analyse av i hvert fall noe av grunnen til hvorfor jeg tror han er den han er. Jeg har sett seg mer komplisert enn jeg legger frem her, men det er i hvert fall til å sette i gang noen ideer og tanker. For det første, vi sier gjerne ME i Norge. Internasjonalt så har navnet lenge vært Chronic Fatigue Syndrome, oversatt til kronisk utmattelsessyndrom på norsk. Og så har man gjerne de siste årene begynt å slå dette sammen til ME-CFS, der det er den betegnelsen kommer fra. Men det var på slutten av 80-tallet i USA at dette navnet dukket opp. Kronisk utmattelsessyndrom. Det var da egentlig denne sykdommen begynte å komme inn i den medisinske verdens bevissthet. Det betyr ikke at han ikke hadde fantes før, men det betyr bare at da begynte han å komme inn i forskningsmiljøene, og det begynte å bli en bevissthet rundt at det er et eller annet vi ikke helt skjønner, men som åpenbart er en form for syndromsykdom, men vi har ikke helt blandet hva som er problemet nå. Så kom det opp en navn med kronisk utmattelsessyndrom. Og når jeg sier det her, vi skuer dessverre hundene på hårene. Og jeg pleier ofte å si til folk som lurer om, hadde du selv likt hvis du var syk, at du måtte gå til arbeidsgiveren din, familien din, vennene dine, og si at jeg har sånn kronisk utmattelsessyndrom. Hadde du da forventet og tenkt at du kom til å bli med? Jeg tror faktisk at det er, eller jeg er helt overbevist om, at det er noe med det navnet som for folk flest klinger veldig, ja, det er ikke så farlig. Alle har vært sliten en gang.
egentlig bare møffeleker. Man får en del assosiasjoner som ødelegger veldig mye av det umiddelbare førsteinntrykket av hva er egentlig problemet med den personen som har blod- og syrpass-syndrom. Og det er også de som en gang fant opp dette navnet, og kom opp med det, de har også sagt flere av det ettertid at det var et tabbe. Det skulle vi ikke gjort. Vi burde helt noe annet. Det er annerledes å gå til noen og si jeg fikk diagnosen multiple sklerose. Det er jo ikke bra. Og det vil være fest og så videre og så videre. Du kommer og sier at du har kronisk utmattelsesyndrom, så setter du igjen noen helt andre tanker rundt folk. Det er et problem. Så vet vi ikke sikkert hva det er enda. Kan ikke helt, vi kan ikke slå fast hva som er årsaksmekanismene, hvor er det stammer fra, akkurat hvordan oppstår det, så rammer det flere kvinner enn menn. Det betyr at menn ikke blir rammet, men det betyr at det er flere kvinner enn menn. Og da ligger det en eller annen i en strid i det, både i samfunn og også det medisinske miljøet, for så vidt, om den skjøre kvinnesyken, om at man ikke finner noe, og i tillegg er en kvinne som sitter der på legekontoret, da har man veldig, da tror jeg i hvert fall, at det er litt for ofte at mange drar slutninger om uten å ha gjort så veldig mye mer undersøkelse, men at dette man kan gjøre om stress, eller et annet psykosomatisk, en depresjon. Og så begynner på en måte, det er ikke noe, begynner man der, altså det er ikke noe galt i å undersøke disse tingene, altså stress, depresjoner, alvorlige ting som kan føre til symptomer og problemer for mange. Men at det gjør det, betyr ikke at det er mer tilfellet enn det. Men fordi man ikke har noe man kan peke på for bilde eller blodprøve, og man til og med blir usikker, så er det lett å prøve å finne en forklaring. Det ender opp med at man finner feil forklaring. Når man legger sammen dette her, så fører det dessverre til at sykdommen går rett til bunns i sykdomshierarkiet. Vi har også sett undersøkelser. Spør man leger og andre i helsevesenet, så kan de ikke arrangere hva som liksom har mest status i jobbet. Da lander ene desidert på bånd sammen med noen andre kvinner. Det er ikke attraktivt å drive med. Da ender det med at det er færre forskere som jobber med det, og det er mindre mulighet for å få penger til å forske på det, og da får man mindre kunnskap. For pasientene så føler det ofte til at de føler at dette blir naturalisert, stigma knyttet til sykdommen, og mange kjenner også på skam. Så skam for å få denne sykdommen, det burde jo ikke være sånn, men det er sånn. Jeg har selv kjent på det som pårørende, at jeg tar meg fortsatt i det av og til, at jeg unngår å snakke om det, selv om hvordan jeg har det. Om det ikke er en ond sirkel, altså det er ikke sikkert at det går rundt, så er det akkurat her, men alle disse tingene virker inn på hverandre og får en type selvforsterkende effekt, og så står man litt på stedet vi og starter og kommer ikke videre. Man kommer ikke videre så lenge man ikke får gjort noe her. Det er vanskelig å få gjort noe her, uten at det også skjer et eller annet der oppe. Tror jeg at dette er en forenkling. Det finnes mange nyanser, og det finnes også andre forklaringer som er viktige. Men jeg er helt overbevist om at dette er en del av bildet, på hvorfor man står der man står i den. Da får man også mye rarere utsagn fra fagfolk. En norsk lege fra 2009 er sitert i en artikkel. Og som jeg sa før i dag, jeg viste dem at jeg tror ikke det er så mange andre sykdommer man kunne sagt noe sånt. Om at det han egentlig sier her er at det er noe kanskje dette er middelalderen og damer som ikke takler det moderne liv. Og derfor blir de syke. Det er det han egentlig sier, og det er veldig mange ord. Ingen annen sykdommer kunne sagt det der om å slutte unna det. Men det kommer fortsatt fram til 2020, så er det annen lege, sitert i VG, som mente at det ender, ja, nei, for noen bekymrer, det kan kanskje fungere å bekymre seg mindre, eller lære å gi litt mer faen, som om det på en måte var løsningen på denne sykdommen.
og slipper unna med det. Da hadde han sagt det som nesten hvilken som helst annen gruppe pasienter, så hadde veldig mange reagert. Dessverre er det ikke alltid den mekanismen slår i. Nå snakker vi med. Newsweek, de skrev en stor artikkel om ME, altså Chronic Fatigue Syndrome, helt tilbake i 1990, og jeg mener de oppsummerte ganske greit allerede den gang. Og dette er ikke fordi, som jeg sier, at det ikke er, ikke skal være opptatt av ting som er relatert til stress, eller at man ikke kan få psykosomatiske problemer, og at det ikke skal tas alvorlig. Men det handler om at når noen får det stresset, og det heller ikke er riktig, så føler det faktisk til at interessen for å jobbe med deg, den faller i det medisinske forskningsmiljøet, og jeg kan egentlig kutte forskning til hele det medisinske miljøet. Og det har vært et kjempeproblem som har på en måte ligget der hele veien. Helt fra denne sykdommen egentlig begynte sin måte å reise inn i forskningsmiljøet og inn i det medisinske miljøet, så har mye av dette som oppsummert er i den setningen, har ligget der hele veien og vært et stort problem. Skal det bli mer positivt etter hvert? Dette er i verden å skje noe med, men det har tatt veldig lang tid. Så, helt konkret da. Jeg vet å si at jeg hadde følt at interessen faller og mangler på kunnskap og så videre, men dette kan man også finne veldig tydelig på helt konkrete tall. Og som jeg som er journalist, vi har en sånn follow the money, sier jeg alltid der. Følg pengene, så ser du liksom hva du finner da. Dette er hvor mye penger som er blitt bevilget til forskning for noen forskjellige sykdommer fra det amerikanske folkehelseinstituttet. Det er liksom bevilget mest penger til medisinsk forskning i hele verden. Hver sånn stolpe her, dette er noen år gammelt, men bildet er det samme fortsatt. Hver stolpe er ett år, så jeg har tatt noen flere år fra alle sykdommene. Så ser man sånn som MS, multiple sklerose, artritt, blant annet er det lupus, som er en autoimmun sykdom, ganske sjelden. De får opp mot 1 milliard til 1,5 milliard kroner hvert eneste år til forskning. Så ME da. Det ligger der. Og jeg mener at ut fra dette rollen her, så kan man lese ganske mye om hvorfor situasjonen har blitt som den har blitt, og fortsatt er som den er. Og med dette her, så får man også dette. Dette er et antall studier som blir gitt ut, altså forskningsstudier på disse forskjellige sykdommene, hvert eneste år. Sånn at de her oppe, så ble det altså gitt ut hvert eneste år kommer det 5000 nye studier, forskningsstudier om leddgikt og MS. Det skjer år etter år etter år etter år etter år. Det ser jeg, helt siden 90-tallet, av en liten opptur, bytte på her, og så har det gått noen hundre studier i året. Dette gapet da, det blir bare større og større. Og når jeg viser denne, så pleier jeg også å si at jeg blir alltid litt irritert, når folk blir provosert, når folk kommer og sier at ME-greiene, altså hadde det virkelig vært noe, liksom, hadde man jo finnet ut nå, hadde man jo vist det. Og sier nei, dette betyr at nei, hadde ikke det. Fordi hvis du tar leddgikt, MS, lupus, det vet man veldig masse om. Man kan gi nok så god behandling, men fortsatt ikke helt hva som forårsaker deg, eller helt hva det er, hvilke mekanismer som spiller, selv om de har gitt en milliard hvert eneste år, i mange år, og tusenvis av studier kommer ut hvert eneste år. Og hvordan kan vi da forvente at man skal vite det med ME, når situasjonen er som det er? Det er først når man begynner å ta igjen her, og bli med på denne verden her til de andre. Og man kan begynne å snakke om at, ok, og kanskje man begynner å få en viss kunnskapsbase. Fratt for oss er det en forsvinnende liten, og det er litt flak. Og ikke nødvendigvis har funnet ut på som er godt. Og jeg mener at dette da også har ført til at
pasienter som dette, det er en veldig syk ME-pasient som har vært i mediene, så dette bildet er fra en medieartikkel. Det er på en måte et slags mer reelt bilde av hvordan noen av disse pasientene faktisk har det og lever. Dette er en veldig syk pasient, men allikevel. Så er det hvordan det blir portrettert der ute i mediene i forskjellige saker. Når de skal bruke bilder, det er gjerne sånn. Eller sånn. Så ligger du der, ute på gata, og ligger og slapper deg litt. Ligger du syketøyet. Eller min favoritt, han her. Med slips, dress, som er litt verdt en fotograf på jobben. Det er sånn man illustrerer alt for ofte fortsatt artikler om ME. Og det gjør noe med hvordan vi alle, i offentlighet, både helsearbeidet og helt hos andre folk, oppfatter sykdommen. Kanskje er også det et problem. Fordi da sier han Yuval Harari, som har skrevet dette Sapiens-verket om liksom, menneskelig utvikling, som sier at, en av de viktigste egenskapene er til mennesket, og til deres suksess og fremgang er evnen til å på en måte lage historier. Hvor viktig det er, det samholdet det gir, og hva slags oppfatninger du får. Det gjelder jo for så vidt også her. Det er blitt bedre, det må jeg si. Før så så jeg nesten mer, jeg fikk aldri mer artikler, hadde denne type bilder. Det er blitt bedre nå. Det er blitt mer bevissthet rundt det. I hvert fall litt inntrykk. Men du ser det fortsatt i vår store data. Og det betyr noe. Det er ikke sånn at det ikke betyr noe. Det er faktisk litt noe. Bare pass på at jeg ikke skal rekke ut på tida. Så over til det som skjer av positive ting. For nå har jeg på en måte dratt opp litt inn i hvorfor ting ikke er så bra. Men det skjer faktisk ganske mye nå de siste 50 årene som drar verden, etter min mening, da, en litt bedre retning på det feltet her. En av de viktigste tingene som skjedde tilbake, som har skjedd, og som skjedde tilbake i 2015, er at denne rapporten her kom ut i USA. Det er noe som heter National Academy of Medicine, som er en greie av det amerikanske vitenskapsakademiet, som ble bedt om å sette ned en gruppe fagpersoner, gå gjennom all forskningen på feltet, og på en måte oppsummere hvordan ligger man i dag innenfor ME-feltet, og gi noen retninger for veien videre. Og dette er ikke på en måte hvilken som helst institusjon, dette er noe som en veldig anerkjent institusjon som gjør grundig arbeid. Mange fagpersoner som setter sammen, jobber i over et år. Og det er som New York Times har skrevet om rapportene fra denne institusjonen, som sier at de er i stand til å endre medisinsk tenkning over hele verden. Så de blir hørt på og respektert. Og når den kom, så var det masse medierekning i USA om det. Og det har altså ført til et skifte oppe på toppen i USA til det positive i hvordan man ser på sykdommen og tar fatt i det. Og deres hovedbudskap i rapporten var ganske kortklart at alvorlig kronisk systemisk sykdom, man må ta det mye mer på alvor. Det er viktig at disse pasientene får diagnose og riktig oppfølging. Og det har gjort alt for lite forskning. Dette er toppsjefen i det amerikanske folkehelseinstituttet. Det er en av de mektigste helsetoppene i verden. Han også har gjentatt intervjuer etter denne rapporten kom. Vært veldig klar og tydelig på at det har vært for dårlig. Vi må ta grep, og dette skal følges opp. Så kan man si at det har ikke gått så fort heller. Så de penger som alle håper, det går sakte, men det går i riktig retning. Og bare det at noen sånne personer snakker om det, og på en måte slår fast noen av disse tingene, er viktig. Du har noen som drar litt lasse foran, så det legitimerer også i stor grad sykdommen, og at det er ting som må gjøres.
Vi har blant annet bevilget 300 millioner over noen år der til tre dedikerte forskningssenter på MR. Det var ikke der før. Og disse tre folket her som leder det, tre forskjellige senter, er veldig anerkjente forskningssenter i utgangspunktet. Topp forskere som får da stabilitet i finansieringen av forskning. Og det som er grunnen til at jeg trekker litt fram, er også fordi når de valgte ut hvem som skulle bli disse forskningssenterne, så er det sånn at folk søker for å få disse pengene og bli forskningssenter. Og da valgte det amerikanske folkehelseinstituttet disse tre, og de ønsker å se på veldig mye av de samme systemene i kroppen, altså immunsystem og energiomsetningen. Og det er jo ikke tilfeldig. Det er jo fordi de som sitter og bevilger disse pengene og ser, ok, de tenker jo hvor er det vi ser de mest lovende spora i dag? Hvor er det vi har troa på at vi bør sette inn støtta? Og da har de valgt dette. Og noe som vi også kommer til å se mer av fremover, tror jeg, av studier og funn. Man har også en gruppe i Norge, en god gruppe i Norge, som jobber også veldig opp mot nettopp disse tingene, immunsystem og energiomsetning. Dette er en annen fyr, Ron Davis fra Stanford Universitet i USA. Han er en av verdens mest kjente genetiske forskere. Og også han har involvert seg veldig sterkt på MR-feltet de siste årene. Satt i gang en egen, altså er involvert i en egen stiftelse, fått i gang nye forskningsprosjekter, samlet inn flere hundre millioner kroner. Og har i løpet av ganske kort tid fått med seg en imponerende gjeng. Altså det er stort internasjonalt nettverk, og du har også fått involvert noen nobelprisvinnere som han kjenner. Og han er også på fangene med på en måte noen av disse navnene, altså kan dra feltet i riktig retning, rett og slett bare fordi de voldterer seg. Han har selv en sønn som er veldig sjuk, og det er jo derfor han ble involvert. Og han har den samme opplevelsen som veldig mange andre. Ser noen som er veldig syke, men når flere undersøker, så finner ingenting. Da er det særlig ofte svaret for egen av, ja, men det er jo ikke det. Nei, og det er visst. Det er jo selvsagt ikke det. Og han sier, det er jo ikke sånn at fordi du ikke finner noe, så er det ingenting der. Det betyr bare at han ikke er lett på rett sted nå. Så kort oppsummert med mine enkle ord, hva vi vet litt fra forskningen i dag, og det er mer enn det jeg kommer til å si her, men tatt fram noen ting. Vi vet at denne ofte i en del tilfeller ser ut til å starte opp og utløse av en infeksjon. Finner avvik i flere systemer. Man har ikke klart liksom landet akkurat hvor problemet sitter og hvordan det sitter enda, men man vet at det er et annet som går feil på flere systemer i kroppen. Ser hvert flere studier hvor pasienter ikke klarer å hente seg igjen etter belastningstester. Altså de klarer ikke å, hvis de tar en belastningstest og blir definert den samme testdagen etter, så gjør de det mye dårligere på dag 2. De klarer ikke å restituere kroppen, og det er uvanlig. Vi klarer også de aller fleste andre pasientgrupper, altså folk med andre sykdommer, klarer det, men hente pasienten klarer det. Slitt med kognitiv funksjon, det man kaller hjernetåke, oppløse konsentrasjon. Det er på at det rammer flere kvinner enn menn, men det betyr at ikke menn rammes. Og det er flere mennesker. Store samfunnskostnader. Det er det sverre samfunnet. En annen lenke som jeg ofte anbefaler hvis noen liksom trenger noe for å ta med til lege eller et annet, er den der. Det er Centers for Disease Control i USA. En av de største helsemyndighetsinstitusjonene der borte. Den også er institusjonen som på en måte oppsummerer hva man vet i en nok så greit språk om forskjellige sykdommer. Om man vet om altså, forårsaker, om behandling og oppfølging osv. Veldig anerkjent institusjon, og der er det masse god informasjon om ME. Fri, eventuelle, friidende
egne og andre hjelpeapparater, som kanskje trenger en kilde som ikke er der selv. Og så skjedde det nylig et skift også i Storbritannia, som noen har fått med seg. Det er ikke lenge siden, det var noen dager siden, en uke siden. At de også har utarbeidet en ny veileder for hvordan man skal følge opp behandle ME-pasienter. Og der har man sett et ganske stort skift da, fra de tidligere veilederne vi hadde. Og NICE er jo da National Institute for Health and Care Excellence, altså det er den institusjonen i Storbritannia som utarbeider forskningsbaserte retningslinjer som må forbli førende, skal være førende på hva slags vanlig oppfølging som gis i helsetjenesten der. Og den har også, det blir også ofte sett til av mange andre lands helsemyndigheter, så de er viktige. Det er også et sted å henvise til hvis for eksempel man trenger et sånn autoritativt sted å henvise noen innen helsevesenet hjelpeapparatet og si at se her, dette er det de sier om hvordan man bør følge opp dette. Og alle disse tingene viser at de slår etter skikkelig fast at dette er en alvorlig sykdom. Pasientene er skikkelig syke og de trenger skikkelig oppfølging mot dette. Så til slutt så skal jeg innom denne bildet som mange etter hvert vet hva er. Det er koronaviruset vi har fått på Dalai en god stund. Som også faktisk kan vise seg å ha noe å si på ME-feltet. Fordi når koronaen rammet så ble veldig mange mennesker det er syke, og veldig fort og veldig kort, helt en ny siden av alt det før. Så først så var man selvsagt opptatt av hva skjedde med disse akutt, så det er en alvorlig sykdom. Men så begynte også ganske tidlig de historiene å dukke opp. Dette er fra Dagens Næringsliv i Norge, men også internasjonalt. Det har vært mange artikler om de som fikk covid-19. Ikke, da er det ikke snakket om folk som nødvendigvis var så syke at de var på sykehus, men ble dårlig, så ble det aldri rar etter infeksjon. Og dette har jo fått navnet lang-covid, eller long-covid, på engelsk, long-hovers, er det noen som kaller det. Det har fått flere navn. Men det man har sett når så mange mennesker over hele verden ble rammet av en infeksjon samtidig, som ingen egentlig visste så mye om, og som var ganske alvorlig, så viste det seg at en, det ser ut til, det fortsatt blir på dette, at det ser tydelig ut til at en del sliter lenge etterkant, og ikke blir bra igjen, i hvert fall ikke på lang tid. Og langvarig sykdom etter infeksjoner, det er ikke noe nytt for de som har vært litt inne i ME-feltet. Vet fra studier på ME-feltet at de 15% av de som får kyssesyke for eksempel, når de er ungdommer, og blir syke av det, 6 måneder etterpå, så er det de 15% av de som oppfyller kriterier for ME. I løpet av et par år til, så faller den andelen, altså heldig mange av dem blir helt friske til slutt, men de sliter lenge. Men samtidig så har du en betydelig andel som ikke blir friske helt godt. Flere år etterpå. Du har et spørsmål, Marte? Kan det være slik at de tallene du nå viser kan ha bidratt til misforståelse om at ja, jeg ser jo, jeg vet jo om noen som ble veldig mye bedre veldig godt. Skal jeg gjenta det i mikrofonen, eller går det greit? Spør du alle? Ja. Ja, det kan nok. Altså, folk som blir, får langvarig en
får covid-19 og ikke blir bra på 6 måneder for eksempel, men så blir de bra de neste 6 månedene, og så sier folk, ja, men hallo, du er med, så her var det en som fikk liksom sammen, men det ble bra. Det tror jeg nok at noen kan da tenke at, ja, sånn er det jo sammen med at det skal bare være i halvår eller et år, og så skal det gå over. Den er nok en reell, kan være en reell utfordring, samtidig som jeg også det er en mulighet til å forklare nettopp noen av disse tingene. For dette er virkelig noe nytt, at den type ting kan oppstå etter infeksjoner. Så må man klare å ha to tanker rolig på en gang. Noen vil slite med ettervirkninger, men bli helt bra. Men det er i en måte i motstrid til at noen faktisk blir gående inn i et kronisk forløp og får en ME-diagnose. Det kan være to helt forskjellige ting, men det kan også være at dette er tilsvarende mekanismer, men også det ene som brenner ut hos andre som gjør det ikke. Dette vet vi ikke om det da. Og så, vi tar den siste der, nå som hender på deg, for det er også viktig å si, vi vet ikke nok om denne type ettervirkninger til covid-19 enda, er definitivt ting også innen forskningen og masse statistikk hvor de følger disse pasientene og tider etter hvert, som viser at dette ser ut til å være et reelt problem. Vi trenger bedre og mer forskning for å faktisk finne ut av hvor stort det problemet er. Så vi vet ikke hvor stor grad det gjelder ved covid-19 enda, men vi ser noen helt, eller forskerne og andre som følger dette feltet, ser noen helt tydelige tegn. At det ser ut til å være noen kobler her, og så peker vi mot at covid-19 i enkelte tilfeller kan utløse ME, som andre infeksjoner kan. Så har jeg tatt med denne med rundt 20 år siden, så var det en annen. Altså, covid-19 er jo SARS-CoV-2, mens for 20 år siden var det en annen SARS-epidemi, som ikke gikk over hele verden, men det var et problem i Asia. Og det var enda mer alvorlig akutt sykdom enn covid-19. Men også der var det jo veldig mange som overlevde sykdommen. Og der så man at 27% av dem, 4 år senere, oppfylte kriterier for henne. De svære kreftinger årlig sett på, og da vil jeg tippe til 4 år at du er inne i et ganske kronisk forløp fort, som kommer til å vare. Så ser man også dessverre da, at disse historiene om de langtidssyke etter covid-19, der ser man også veldig mange av de samme tingene som går igjen for dem, i hvordan de blir litt for ofte møtt av helsevesen og hjelpeapparat, som jeg tror veldig mange hjemmesyke kjenner igjen. Dette er ting som også kunne stått i mange artikler, og har stått i mange artikler om denne syke som forteller om hvordan de opplevde vanskelige møter med hjelpeapparat. Så. Det jeg mener med å dra fram dette er at dette faktisk også er en stor mulighet og et stort håp fremover. Og du kanskje har denne koblinga, helt sannsynligvis har denne koblinga. Dette er en lederartikkel i vitenskap som har det sin Nature, som er på en måte det mest anerkjente i verden. Hvor de på lederplass skrev om nettopp dette, om disse langcovid-pasientene, og koblet det opp mot hvordan denne pasienten har blitt møtt historisk sett. Og at den feilen, den må man ikke gjøre igjen, om at de pasientene som opplever dette, man må lytte til dem for å få gjort de rette tingene med en gang, følge opp med forskning og høre på hva de har å si, så de får være med og styre utviklingen fremover på en måte som de skriver, tragisk nok ikke pasienter med ME ble møtt. Altså, de ble ikke møtt på den måten, og de har ikke blitt møtt på den måten gjennom 30 år. Og det at en type magasin på ledepass går ut på den måten, det betyr også noe. Det betyr at det er en helt annen vekt og alvor rundt sykdommen, men det ene har vært før, skal jeg straks unna. Så ser man jo da også at det umiddelbart fører til
penger. Nylig så bestemte amerikanske helsemyndigheter seg for at, ok, langcovid, det er lite problem. Det bruker vi nå bare på dette året her, 10 milliarder kroner på. Smackbang. På forsk. 200 millioner satt her i Storbritannia. Det er litt sånn, det er litt sånn forblandet følelser man ser sånn ting. Fordi jeg synes det er kjempefint. Jeg tror det kommer til å ha masse å si på hjemmefeltet fremover. For disse koblingene er der også fra forskerhold. De snakker om det, de snakker om ME, de snakker om ME i samme omdrag som de snakker om denne langcovid. Så disse pengene vil bidra til å se på mekanismer som kan være viktig på hjemmefeltet. Men at man da sånn bruker like mye på dette, nei, 10 ganger mer på dette enn det som er brukt på hjemmeforskning gjennom alle tider, altså 30 år med hjemmeforskning, det er liksom bare et par pennestrøk, så satt vi i gang 10 milliarder. Tenk hva man hadde gjort de 10 milliardene på hjemmefeltet over de 30 årene før, da ville sannsynligvis disse langcovid-pasientene hatt et mye bedre tilbud nå enn det de har i dag. Men det er bra. Det er jo bra. Hvor ikke glemme det. Dette kan være veldig viktig, og det kan faktisk være en sånn ting som er type litt sånn skikkelig skiftet, som skjer veldig fort. Det kan dette bli bra. Hørt sånn. Og det får mikrofonen her, så hører jeg alle. Er det sånn at long covid ses på som en egen sykdom? Eller er den, for det kan være litt nytt, eller er den koblet direkte gjennom? Ja, altså, dette er jo, man vet ikke noe om det nå. Altså, nå ser man jo bare på long covid, det er blitt et begrep som favner veldig lett. Alle de som er slett skjønt og ventvirkninger etter covid-19, litt uavhengig av hva det er egentlig, går i denne boksen. Og så må man begynne å sortere innenfor den boksen. Og det jeg tror er at innenfor den boksen så er det en brukbar stor gruppe som man sier liksom er slutt opp til det denne bildet, og som fort ender opp med denne diagnosen til slutt. Men vi vet ikke enda. Men så lenge man er såpass usikker, så går man ut litt på den måten der, at man prøver å fange opp det meste, og så får man gjøre sorteringen underveis. Ingen som ser på det som en egen sykdom enda, det tror jeg ikke. Men man ser på det som et bilde, bredt bilde etter en infeksjon, og så man prøver å sortere ut om det er forskjellige grupper. Og det er allerede forskere som begynner å lære ut etter. Man kommer med studier på noen stadier, så man annet også ser på de tingene. Prøver å sortere ut litt. Noen da vil være veldig emmerikt, og da blir ofte det platt fram. Mens andre kanskje er litt annen problematikk med lunge, luft og sånn kultur. Så dette vil være en diskusjon lenger fremover, men jeg tror definitivt det vil bidra inn også i emmerhøltet. På en positiv måte. Og vi håper på friskrivet. Og da er jeg helt på siste i. Jeg avslutter nå også med det jeg avsluttet med før i dag, om når jeg jobbet med de boka etter boka, tilbake for 10 år siden, så møtte jeg veldig mange pasienter og pårørende. Da var det også mye til pårørende av de som hadde veldig syke pasienter, altså helt pleietrengende, mørke rom. Da var det en mann som var litt eldre enn meg selv, som lå på et sykehjem. Hvor jeg var mye i kontakt med søsteren og intervjuet henne mange ganger, fulgte de over tid. En veldig tung, tøff historie. De hadde hatt mye motgang og mange kamper for å få et tilbud som fungerte som noenlunde. Og det som slo meg en gang jeg satt hjemme hos søsteren og snakket med meg, var at vi snakket med henne, og til slutt så sa hun at mannen hennes hadde fått kreft på et tidspunkt. Og da hadde han jo kommet på sykehus og blitt operert. Så sa hun at det var sterkt å se hva slags fantastisk behandling han fikk på sykehuset mannen hennes. Og broren hennes hadde jo da, altså da var han i 30 årene, lå på sykehjem, hadde hatt
sinnssykt mange kamper for å helt tatt få et tilbud, få modus som kunne fungere. Pårørende hadde stått i konstant krise i flere år egentlig, og hele tiden måtte følge opp. Og så fikk vi på en måte plutselig, fikk de se helsevesenet fra den helt fantastiske siden det kan være, når det virkelig funker, liksom. Så da hun besøkte mannen sin på sykehuset dagen etter operasjonen, så hadde mannen sagt til henne at du, tror du bare skal få dra til broren din på sykehjemmet selv, for han trenger deg mer enn meg. Og for meg så var det veldig sterkt, det var såpass sterkt at jeg tror jeg hadde det ganske på slutten av boka. For det er veldig oppsummerende for den situasjonen man står i, da. Og også litt at disse pasientene er ikke noen kranglegårdene og pårørende, ikke kranglegårdene fæle folk som bare klager på alt. De klarer å se når de får kjempegod oppfølging og behandling og setter pris på det. Så ser de hvor jævlig det kan være når du står i en situasjon hvor du bare møter motstand og vanskelig. Og da tenker jeg også litt at det er en vond historie, samtidig som det er noe godt i det der, fordi det forteller også at man kan komme dit. Det er ganske mange sykdommer som har kommet dit. Tydelig at det ikke finnes dårlige eksempler innenfor alle sykdomsfaktorer, men mange opplever at du har en sykdom og får skikkelig god oppfølgende hjelp i helsevesenet. Og mange sykdommer har tidligere, som må bli fulgt opp skikkelig på en god måte, har tidligere slitt med en del av de samme problemene som ME-syke gjør i dag. Så for ME-pasientene, så skal man også dit. Du en dag kan si, åh, dersken jeg var inne, fikk jeg en diagnostisert ME, fikk det noe som var fantastisk, liksom, å se hva slags behandling jeg fikk da. De kan ikke komme, tror ikke jeg er der i morgen, det er definitivt ikke, men det er jo dit man skal. Og jeg tror man gradvis er på vei til i hvert fall noe mye bedre enn det det har vært. Så håper jeg jo ikke at det er så fort som mulig. Da har jeg sikkert gått litt over tiden.